Velkommen. Vi skal nå ta et lite eksempel på det vi har lært. Hvordan vi skal finne et plan i rommet ved hjelp av et punkt i dette planet og en normalvektor til planet. Bare minner om ligningen vi kom fram til som beskriver dette planet. Den var jo gitt ved a ganget med x minus x0 pluss b ganget med y minus y0 pluss c ganget med z minus z0, og dette skulle være lik 0. Og her var det jo punktet q som hadde koordinatene x0, y0 og z0. Og så hadde vi vår normalvektor, som hadde vektorkoordinatene a, b og c slik. Og så forenklet vi litt, vi ganget ut alle ledd på den måten her. Og så så vi at vi kunne sette konstantleddet for seg selv. Da fikk vi ax minus a x0 pluss b y minus b y0 pluss c z minus c z0, at det skulle være lik 0. Og så tok vi konstantleddene, for det z0, y0 og x0, og a, b og c, det har vi jo allerede gitt, så de tingene her, de kalte vi da for d, hvor d var minus a, x0 pluss b, y0 pluss c, z0. Og da vil jo den ligningen vi har her oppe være slik at a, x pluss b, y, pluss z, unnskyld, pluss c, z, pluss d er lik 0. Der har vi vår ligning. Ok, la oss ta et lite eksempel på dette her. Vi tenker oss at vi skal finne ligningen til et plan, og det planet har en normalvektor som er gitt ved vektorkoordinatene 2, 3 og 4. Så har vi også informasjon om et punkt Q som ligger i det samme planet, og det har koordinatene 1, 2 og 3. Og så har vi et punkt P med koordinatene x, y og z, som også er et vilkårlig punkt i dette planet. Og så skal vi finne ligningen da til dette planet. Og da husker vi at vi måtte finne QP-vektor først, og QP-vektor. Den er jo i dette tilfellet x minus 1, ikke sant? X minus 1, vi tar x-koordinaten til p og trekker fra x-koordinaten til q. Y minus 2 og z minus 3. Der har vi den. Og så skulle vi prikke QP-vektor med N-vektor. Og så skulle vi sette dette lik 0. Og gjør vi det, så får vi x minus 1, y minus 2, z minus 3, prikket med N-vektor, som er 2,3. 3,4
Og dette skal være lik 0. Og da får vi 2x minus 1 pluss 3y minus 2 pluss 4z minus 3 er lik 0. Så gang ut 2x minus 2 pluss 3y minus 6 pluss 4z minus 12 er lik 0. Og da begynner vi å nærme oss en fin ligning på planen her, fordi 2x, da tar vi de ukjente først, pluss 3y pluss 4z minus 2 minus 6 er minus 8 minus 12, det er da minus 20. Dette er vår d, hvis du husker fra tidligere. Vår d. Og dette skal være lik 0. Og her er altså ligningen. Og planet er da alle punkter x, y og z som oppfyller den ligningen her. Jeg kan også bare nevne kort at hvis vi ser på tallet, som, altså faktoren som er ganget med koordinatene x, y og z, 2, 3 og 4, det er jo faktisk koordinatene til normalvektoren. Så disse tallene foran x, y og z i ligningen til planet, det er også koordinatene til normalvektoren.